forskningen viser en sammenheng mellom ungdommer sin leselyst og leseferdighetene deres, er det mange skoler som jobber aktivt for å fremme elevenes leselyst, og skolebiblioteket er en viktig ressurs i dette arbeidet. Her på Haugaland videregående skole så har vi et leseprogram. Det har vi nå på 5. året, og det er for å stimulere elevene våre til å bli glad i å lese, og til å fremme leselyst. Vi begynner hver skoledag med at alle elever leser 20 minutter, og de velger hva de vil lese selv. De leser uansett hva fag det er i, om skoledagen begynner med norsk eller matematikk eller i verksted med et programfag, så har det ingenting å si. Når elevene er ferdige med de 20 minutterne, så har de ikke noen oppgaver i ettertid. De skal ikke skrive logg eller svare på spørsmål. De skal lese for lesingens egen skyld, for gleden som det er i lesing, og selvsagt på lang sikt utvikle gode leseferdigheter. Mange elever kommer lett inn i lesingen og klarer lett å velge lesestoff selv, men selvfølgelig så er det ikke sånt for alle. Da er det viktig å ha noen der som kan hjelpe til med å finne den rette boka, eller det rette bladet å lese i, og som kan åpne opp litteraturens verden og gleden som ligger i lesing. Og derfor så har vi blant annet ansatt en lesegleder på skolen som skal hjelpe elevene inn i denne verdenen. Ja, jeg er ansatt her på Haugaland som lesegleder, og det betyr at jeg skal få elevene til å lese. Det er ikke uvanlig at elevene sier til meg at de aldri har fullført en bok. Og da sier jeg det er helt i orden, og jippi, du har så mye til gode. Elevene skal selv bestemme det de skal lese. Hvis de ikke vet hva de liker å lese, så hjelper jeg dem med det. For det er enormt viktig at lesing er lystbetont. Hvis de ikke liker den boka de leser, så sier jeg du får ikke lov å lese den. Du må bytte den ut. Kom ned på biblioteket og bytt den boka ut, så finner vi noe annet til deg. Det finnes så mye bra bøker i verden at du får ikke lov å lese den her. Ja, når de har knekt den koden og blitt nysgjerrige og har lyst på mer, så kan jeg ut ifra min kunnskap få de ut på ting som er litt mer krevende da. Og det er alltid utrolig stort for meg når at elevene vil det. Leseprogrammet der vi leser 20 minutter er veldig kjekt. Da har jeg en tunge dag med 3 fag, der det er mye om for eksempel en tema der det er mye lesing. Så i starten av dagen, og spesielt når det er mandag, at vi starter med en liten avslappet 10-20 minutter der vi leser eller blir lest for. Ja, det er av og til litt kjekt å lese 20 minutter om morgenen nå, men det spørs hva bok jeg har, for av og til er det en kjedelig bok. Nei, hun hjelper med å finne bøker som er kjekkere for deg å lese, da, at du ikke blir så veldig fort lei av å lese en bok. Velge bøker som er rette for deg. Ja, så der er alltid en kamp fra starten av. Men klart når vi har 20 minutter å lese på, så ser jeg jo det at elevene de lander underveis. De er vel ikke det helt der når de kommer, for da er det jo å prate med hverandre, men allikevel i løpet av de 20 minuttene så lander de ned på. Og da, noen har jo snudd bøkene på hodet, mens andre egentlig leser rette vei. Og allikevel så snur de boka i slutten. Sant? Og jeg føler det er bra. Det er bra for elevene. Ja, de har nok en stresset morgen de også, sånn som alle andre. Så det å ha det her lesegreiene, det er bra. Altså, jeg tenker det at jeg må være et forbilde for elevene, og da må jeg lese. For at da ser de på meg at ja, læreren leser han også, og da er jeg nok et forbilde for dem. For å få mer variasjon i litteraturformidlingen, så er min store greie det er høytlesning. Og da går jeg inn i klassene. Nesten hver morgen så er jeg inne i klassene og leser. Nå leser jeg en hel bok for en klasse, og den leser jeg på bergensk, fordi den er faktisk skrevet på bergensdialekt. Det er veldig gøy, og det er ganske gøy å gå inn i liksom, den der dybdelesingen nå. Da leser vi et kapittel hver dag, og det er stort altså. Og jeg tror de som ikke liker så godt å lese, de får også litt sånn pause, og bare kan lytte.
Den som ikke tar miljøproblemer alvorlig, er selv et miljøvernproblem, sa Sissel til de andre i klassen. Men de bare spøkte og lo og sa at Jacques Chirac kom til å skjelve i buksen når han fikk høre om yrkesskolens aksjonsgruppe. Da ble Sissel irritert og sa at de bare var interessert i biler, kvinnfolk og fotball. Og når du får trening i det også, for det må man ha super tålmodighet med, treningen med høytlesning, da vil de ha mer, og de blir gode på å lytte, og jeg tror at de på en måte kan få tankene flyte litt da. Så det er ikke noe press på at de skal huske det de har lest, sant? Men de lytter og blir nysgjerrige på å lese selv også, da. Det er jeg sikker på. Jeg synes det er veldig kjekt, og det er veldig deilig å få en sånn avkobling der du bare kan sitte og høre på. Og så er det en veldig spennende historie, så jeg tror det har veldig god innvirkning på meg og resten av klassen, at det er interessant og at vi hører etter. Hadde det ikke vært en så interessant bok, så tror jeg kanskje ikke det hadde vært så... Jeg tror ikke vi hadde vært så stille, og det hadde liksom ikke... Ja, det hadde ikke vært så avslappende hvis det var noe kjedelig, og du bare sitter og surrer og sånn. Å bli lest for leseglederen synes jeg er veldig kjekt, for jeg er ikke akkurat en person som leser alt for mye hjemme. Men jeg leser jo litt, så når jeg har noen som leser for meg, så er det jo mye kjekkere, lettere å bare sitte og så forestille seg hvordan det er, egentlig sånn som hun leser. Så for meg er det i hvert fall veldig kjekt. Det gjør også at jeg har lyst til å lese mer på fritiden min, i stedet for bare å sitte og spille. Så.